I'm a bon sens bitch. Asj, jeg går barbeint, og så har ikke jeg støvsugd rommet mitt, så nå er det masse dritt under beina mine. Altså, jeg må bare starte med å si herregud. Jeg skjønner at det er TikTok som er greia nå, for å si det sånn. Jeg tror ikke jeg har fått mer forespørsler etter den første TikTok-videoen om at jeg må gjøre en del 2, og at jeg glemte meg, og jeg glemte meg, og du glemte meg. Og nei, jeg glemte ingen. Det var flere hundre som skrev sine brukernavn, og veldig mange av brukerne var private. Hun i livestreamen i første videoen, hun kommenterte jo på den at hun trodde det var en fake-bruker, og at jeg synes det var kjempegøy. Men det er i hvert fall dukene for en del 2. Tusen takk for feedbacken jeg fikk på TikTok-videoen. Så nå kjører vi i gang med del 2. Selvfølgelig har Åknes kommentert, men Ole, du er faktisk sykt flink på TikTok. Jeg er, altså, det er så beundringsverdig. Du jobber og jobber og jobber, men det er helsikkes TikTok-brukeren din. Hadde du stemt på meg om jeg var med Idol? Skal du synge nå? Ok, dere. Jeg er ganske nervøs for dette. Jeg har sett så sykt mange drive og synge på TikTok, og så er jeg dritflinke. Hvorfor tror jeg nå at du bare kommer til å kødde? Så jeg tenkte jeg skulle vise dere hvor flink jeg er til å synge, da. Ok. Let's go. Another day bleeds and the night falls and you're not in. Jeg kan jo ikke vise flere av videoene dine, for jeg får jo bare copyright hele jævla tida. So every friend group got a boring friend. The one who doesn't smoke, doesn't go out, isn't in a relationship, is in the house watching Netflix 24/7. Hello, I'm the boring friend. Nei, du er så fin. Så trist at man må drikke og dra på fest for å være ikke kjedelig. Oops, my heart went. Jeg elsker de videoene her, og jeg gleder meg til å få meg kjæreste, så jeg kan ta det på han. Oops, my heart went. Fuck! Det er sant, ass. Det er ikke noe attraktivt med folk som krangler. Oh, ja, hun hadde en eldre iPhone. The ghetto! Take it for real one, you gon' get it all. If you really got your money or not, can you really take dick or not? Yep, you're my followers. Hey boy, I really wanna see you. Do you think you're not done with a girl like me? Hey boy, I really wanna leave you. Cause it was my life, oh na na na. Oh, so sweet one. My boyfriend's heart check. Babe, come. Babe, come. Ha, I'm single. Nå drar jeg. Hvor skal du? Skal flytte til Japan. God tur da. Åh, julesvingen. What? Wow. You are thicker than a snicker, heavy like a Chevy. Come here, little mama, let me rub up on the belly. Hey, hey, let me rub up on the belly. Come on, little mama, let me rub up on the belly. Hey. Kjenn ditt mål, hva som er foran, rundt og bak deg. Godkjent, lille hagen. Da kan du også gå og skyte. Til mål, mann! Yeah. Dropped out of school, now we done rich. This sound like some 4301 shit. All my niggas wanna do is pop style. Så det er rumpe, gutta liker alt, sa. What are you two doing? Stop that.
Wow. Det var en søt sound. Jeg plukket en blomst, så jeg tok den med hjem. Og jeg så så den i vann, men den ville ikke gro. For en søt sang. Open up that door. I push that pussy nigga to the floor. Saw everything in the drawer. The police waiting outside. What? Oh. Og i alle dager. Det er sånn at dere skriver TikTok-navnet deres, men dere har ikke noen videoer. The color brown doesn't exist. There's no wavelength for brown. When you see it, you're just looking at orange, but darker. Brown doesn't exist on this color wheel. The only way you can get it is if you go orange and then lower the brightness. One YouTube video I was watching on this was like, look at this boring orange square. It looks so orange. Oh, shit. Did you know that you can't break an egg? Det der har jeg faktisk prøvd. In between your elbow? Jeg får det ikke til. Ja? Ja? Kunne vi oss... Og jeg filmer det? Ja. Det gjorde jeg. Da tar vi det etterpå. Nei, jeg bare lurte på. Kan vi spise det etter du har filmet? For du har ikke spist en frokost. Ja, ikke jævlig. Jeg drittsulten. Ja, da... Men jeg skal ha tomatsuppe. Ikke taco? Nei. Men da kan det hende... Jeg kan... Skal du ha noe på butikken nå? For jeg tenkte å kjøpe en melk til tomatsuppe. Ja, jeg må opp om det. Ok, men da går vi etter du er ferdig. Ok. Ja, hei da. Åh, jeg vil ikke være med på taco. Jeg vil jo ha taco. Jeg kan ikke spise taco alene. Det går ikke an. Eller det går jo an, men det er jo trist å spise... Denne går ut til alle som er i samme situasjon som meg. Du må bare vite at du er ikke alene. Jeg har mens. Opplåst, sulten, forbanna. Kviser, følsom, forbanna. Men ingen baby i magen. Så hva skjer da? Jeg har mens. Det var gøy. Det var morsom sound. Wait, yet, but he is my boyfriend. Most boys are just like either cute or hot. You get one, not both. But then, out of nowhere, when God was mixing in his little mixing pot, he was like, let me do both. And so he took hot and he took cute and put them in the mixing bowl. No! Where did you come from? Just so I can tell you what's on my mind. What's up, I've been calling you. It seems like I can't get to you. Thought I was good, yet I'm feeling blue. Feels like I'm alone in this game for two. Jeg digger den bakgrunnen her. Ayo, something traumatic happened that changed my life, check. Ayo, something... Dere kan å tease. Det finnes ikke noe mer irriterende på TikTok enn når folk sier «Kom tilbake om 24 timer, så skal du få se». Så kommer du tilbake om 24 timer, og så er det faen meg en til part. Som du får se om 24 timer igjen. Men dere, nå holder kameraet mitt på å gå tom for strøm, så jeg tenker at jeg gir meg der. Men jeg håper at dere likte videoen. Gjerne kommenter under om jeg skal gjøre en del 3. Og i så fall, så ikke ha profilen deres på privat. Jeg skjønner at dere liker å ha privat, men jeg får ikke sett på videoen deres om dere har privatprofil. Men det skjønner dere min. Nå skal jeg i hvert fall gå og handle meg taco, spise det alene. Det blir jo gøy. Men jeg håper at dere likte videoen, hvis dere gjorde det, husk i. En tommel opp, og så snakkes vi i neste video. Hei da!